Det jeg husker er en bildebok, rett og slett. Leonardo møter en stor kunstner. Jeg vet ikke hvem Frida Kahlo er, og så kommer hun inn og så møter denne damen som ligger der i senga, som ser ut som en NIFS-figur. Både Hilde Kramer som illustratør og meg digger Frida Kahlo. Har gjort det i mange, mange år. Synes det er en helt fantastisk kunstner. Få Frida Kahlo i kroppen altså, når du ser på bildene hennes. Altså. Jeg ønsker at folk som leser Det hjertet husker skal få møte Fridas univers. Liv, døden og kjærligheten det handler om.